Jeg kan begynne med min gamle arbeidsplass, Aftenposten. Blir du bekymret, Håkon? Ja, jeg sitter her vel som representant for de naive bobleredaktørene. Så jeg må jo si vi får noe å tenke på, ja. Så det er veldig interessant. Vi fikk jo denne kritikken i høst, så den kom jo, den er ikke helt, vi er ikke helt uforberedt og har begynt å jobbe med andre og bedre løsninger enn det vi har nå. Men jeg mener nok at vi som bransje har vært for naive, også Aftenposten. Og så tror jeg vi er på vei inn i noe mye, mye bedre. Jeg tror det kommer til å gå veldig, veldig kort tid. Veldig, og det betyr? Nei, nå er ikke jeg noen digital ekspert, så det tør jeg ikke si, og jeg skal jobbe med en IT-avdeling, men jeg tror vi er på vei til noe bedre. Ja, dere har jo hatt et par avsløringer, for å si det forsiktig, om mobilovervåkning og så videre. Har det ført til noe sånn at dere har gått opp noen egne nye stier? Ja, jeg snakket litt med deg, Per Anders Hansen, er en av de som har gjort fantastiske jobber med, mobilspionasjen i vinter. Men vi har brukt ganske mye av krypteringsprogrammer, og jeg har en lang liste her som jeg kan godt ramse opp etter hvert, både i forhold til e-poster og mobiler, og man blir litt sånn smått paranoid etter hvert også, fordi man skjønner at det er jo ikke noe krypteringsprogram som kan stoppe de virkelig de tøffeste gutta i klassen her. Så vi satt jo i hever av møter, så var det jo uten PC-er og uten mobiler, og all dialog var face-to-face, og i det hele tatt... Dere var nede i sånn deep throat-garasje? Ja, litt sånn, altså. Det er jo veldig interessant og lærerikt, men det var jo fordi vi var redde for at løsningen vi hadde ikke var god nok. Og så skjønte vi etter hvert hva man kan gjøre med en IP-sikkerhet. Runa, er det helt umulig å sikre seg helt? Ja, altså jeg tror ikke at det er noe som er 100%. Men jeg tror at så lenge det finnes noe du kan gjøre, så er det noe du bør gjøre også. Det finnes jo absolutt ingen garanti, men det å ikke gjøre noen ting når du har noen få muligheter, det blir litt uansvarlig. Ja. Ingeborg Woland, ett ord om Nona, kanskje det er unødvendig her, og så om hvordan du reagerte på det Runa sier. Ja, Nona er bransjeorganisasjonen for bedre nettmedier i Norge, så enkelt som det, fullstendig på tvers av mediehus og konsern og han har sagt fagforeningsbakgrunn. Jeg er ikke så overrasket. Vi har hatt det her på agendaen en stund, blant annet hatt Runa til å holde et kurs for oss for Nona i Bergen. Og vi merker en økende interesse. Det er jeg litt bekymret for. Bare interesse eller bevissthet? Nei, en økende bevissthet om at det er noe man burde kunne. Kanskje en økende dårlig samvittighet. Dog ikke med... Jeg er ikke like sikker som Håkon på at jeg tror det vil bli bedre på kort tid. For en ting er at vi rigger oss med de beste tekniske løsningene vi kan ha i mottak. Men hvis vi er slumset i den journalistiske arbeidsprosessen etterpå, kan vi nevne løsaktig omgang med smarttelefoner og laptops, så har vi ikke kommet en millimeter lenger. Og det gjelder og at vi begrenser diskusjonen om kildevern til å være de vanskelige teknologiske sakene, gjør det også mye mer fremmedgjørende. Og til noe av de store redaksjonene diskuterer. Det bekymrer meg. Du sier at det er mer et generell utfordring, det er det du sier? Jeg vil si at sikkerhet for kildene våre og for den journalistiske arbeidsprosessen er noen ting som ikke burde være forbeholdt Aftenpostens graveredaksjon og Lars Kristiansens Brennpunkt. Håkon, du vil ha en replikk før vi går til advokaten? Ja, nei, altså, det var litt av mitt poeng, at gjennom det prosjektet vi har hatt med oss, så har vi lært ganske mye om dette. Og bare sånn veldig kort, så kan man si hva vi har gjort, bare i dette ene prosjektet, som selvfølgelig kommer til å bli dratt inn i andre deler av redaksjonen. Altså, vi har vi har kryptert e-post med PGP-nøkkel, vi har kryptert dokumenter og databaser, vi har brukt minnepinner når vi har overlevd materiale fra andre, fremfor å gjøre det elektronisk. Vi brukte ikke åpne verktøyløsninger, som for eksempel Google Docs. Vi var forsiktige med titler på mailer som vi sendte, så at de var generelle og vanskelig å spore opp. Som jeg sa, under møter så brukte jeg mobil og PC-lå utenfor rommene. Gjelder det redaktørmøte nå?
Det gjelder også redaktørmøtene, og det gjelder avdelingsledermøtene, eller alle møtene hvor vi snakket om denne saken egentlig. Vi kommuniserte med blant annet Vicky på sms for å kunne ha noenlunde sikker sms-dialog. Og så jobbet vi utenfor de vanlige publiseringsverktøyene i redaksjonen, helt til vi nærmet oss deadline. Høres det bra ut, Rune? Ja, bare et spørsmål. Så nå som du da har fått litt erfaring med å jobbe med andre typer verktøy, med å jobbe med kryptering, hva var den største utfordringen for dere? Det er vanvittig tungvint og tar veldig lang tid. Og vi jobber i en bransje hvor ting må gå fort veldig ofte. Så jeg tror ikke dette ikke en arbeidsmetodikk man kan bruke på alle saker, og jeg tror heller ikke det nødvendig å bruke det på alle saker. Men på sensitive saker så tror jeg vi må skjerpe oss og bli flinkere. Ja, advokatstanden av Jon Vesselås var vel ikke så bra det Rune sa? Nå skal vi vel holde oss til tema her i dag. Vi er veldig opptatt av advokater å holde oss til saken. Ja, ikke sant? Journalister det dreier seg om. Ja, ja, ikke sant. Så jeg skjønte at det var et lurespørsmål for å se om jeg klarte å veldig bra. Lure meg utenfor agendaen. Ja. Nei, det er spøk til side. Det er jo selvfølgelig ikke sånn at journalister er de mest naive her i samfunnet når det gjelder det. Det er vel egentlig bare et tegn på at dere er folk, dere også. Vi er jo alle naive på den fronten, det er det jo ikke noe tvil om. Vi har vært naive. Jeg har vel gjort forløpig et visst bidrag til å få øynene opp med hensyn til liksom hvilke fullmakter myndighetene har i det hele tatt. Det har jo folk ikke brydd seg om eller forstått i det hele tatt. Men jeg har jo ikke selvfølgelig fokusert så mye på det tekniske. Det er ikke kompetent nok til heller, da trenger vi sånne folk. Men det er jo, jeg vet ikke hva jeg skal kaste inn, det går ikke an å bestride at dette er viktig. Og det er jeg veldig enig med Rune om, og det er det sikkert ikke noen andre som er uenige heller, men det kildevernet, på en måte kampen for kildevernet med hensyn til å unngå at domstoler skal pålegge deg opp i kilden din i Norge eller i Europa, det er jo ikke noe kamp lenger forløpig. Det er fint, det er nesten umulig det. Det skjer jo ikke. Men undergravingen av kildevernet som skjer på denne fronten, den er jo alvorlig. Og det er kanskje, mener jeg, den største trusselen mot pressefriheten i vår del av verden i dag. At det blir informasjonstørke etter hvert. Ja. Forløpig har det ikke blitt det, fordi kildene skjønner ikke hvor farlig det er selv, men når de begynner å oppdage det, så må man jo tro at kildene begynner å tørke inn. Før Ingeborg får ordet, hvilke forholdsregler har du selv da, Jon, i ditt daglige kontakt med kilder og andre? Du kjenner jeg kommuniserer veldig lite. Bare når det er strengt nødvendig. Ja, nei, okay. Det er klart. Direktemeldinger på Twitter, ikke å beregne som sikker. nei, altså for å si det sånn, det kan jeg godt si. Akkurat det med nettsidene, det har jeg faktisk ikke tenkt på. Det burde vi også tenke på. Vi tror ikke det er så mange som besøker dem heller. Det er veldig få klienter som sier at de kom fordi de fant nettsiden vår. Men det er en dum holdning. Men vi tar jo forholdsregler med sensitive saker, vi også. Men vi har ikke hatt god nok kryptering ennå, men det er litt, der tror jeg generelt vi trenger mer plug and play, for det har virket så tungvint hittil, mye av disse løsningene, og så er du ikke sikker på om de er sikre alltid heller, for det er så mange der ute. Så det tror jeg gjelder alle, altså det er jo en utfordring for bransjen å tilby løsninger du kan stole på, og som er plug and play, altså forblir det for mange klikk før det funker, eller det gjør at kommunikasjonen tar 10 sekunder lenger enn ellers, så er jo folk sånn at da gir faen, ikke sant? Så men det begynner jo å bli bedre, det også. Bare for lov til å si at dette streamer, så du skal få straks forsvare henne. Også hvis det er noen som savner noen i panelet her, så vil jeg ikke unnlate å si at både politi og PST og Justisdepartementets ledelse ble invitert. Men nå kommer det ikke som bombe at justisministeren ikke hadde tid. Men, vet du hva? Jeg skal si til, jeg vet hvor de er. Latvia? For jeg skal snakke til dem i morgen. Jaha. Det er etatslederkonferanse i Justisdepartementet, så PST-sjef og riksadvokat og alle. Ja, så du unnskylder alle for ting. Byen, og ja. Der skal jeg snakke til dem om sosiale medier og utfordring for justissektoren i morgen. Ja. For de har noe annet på agendaen. Det var flott at du forsvarte dem, Jon. Det er bra. Det kan vi prøve unna for, så skal du, Ingrid. Nei, jeg ville bare tipse om
Electronic Frontier Foundation, EFF, i USA, har skrevet en guide som heter Surveillance Self-Defense, som en samling med guider om hvordan du setter opp kryptert e-post, kryptert chat, kryptert tekstmeldinger, kryptert telefonsamtaler, og så videre. Og det en veldig nyttig samling med guider, som også prøver å forklare hvordan velger du riktig programvare, hvordan vet du at du kan stole på den ene tingen, men ikke den andre. Og det kan være verdt å ta en titt på. Det var egentlig ganske morsomt det Jon sa, at du vet hvor Justisdepartementet er, for jeg tror at vi andre hadde ikke hatt noe problem med å finne dem, vi heller. I og med at mye av de informasjonene vi legger igjen rundt oss selv er veldig geografisk og betinget av smarttelefoner. Så jeg tror det hadde tatt meg nøyaktig 3 minutter på internett å finne ut hvor telefonen til Anders Anund som befinner seg. Og jeg ikke god på teknologiverktøy. Henrik som sitter der, vet det. Takk til Nika. Jeg tror det 3 diskusjoner vi som bransje trenger å ta. Jaha. Det ene er det her, hva er bransjestandarden for sikker teknologisk diskusjon og sikker teknologisk kommunikasjon med kilder? Sånn at vi som bransje i fellesskap kan gi råd. Altså, en ting er hva store hus som Aftenposten klarer å finne ut, men når kommunal rapport skal få et tips, eller når Dølen skal få et tips, eller redaksjonen i Radio 102 i Haugesund skal få et tips, så trenger vi at hele bransjen ganske enige om hva er guiden din da. Det andre er at vi trenger å jobbe med en sikkerhetskultur i den generelle journalistiske prosessen. Og da mener jeg jo, jeg lurer litt på hvilken skala, den journalistutdanningsskalaen, hvor sikkerhet var på nivå 1, da lurer jeg på hvor lang skala var det, og hvilken ende begynte vi i. Fordi at jeg mener det er helt grunnleggende at vi ser på hvilke teknologiske kompetanser vi gir de unge journalistene, og hva som ligger i grunnutdanningen til redaktørforeningen, hvordan presseforbundet jobber med bevisstgjøring i bransjen for generell sikkerhet. Det hjelper ganske lite om vi har kryptert e-post, eller vi har mulighet for kryptert filoverføring til NRK Beta. Hvis jeg så tar med meg laptopen min med den fila på en kafé og setter meg på et trådløst nett som usikkert, da hjelper det ganske lite. Og det tredje er at vi trenger å jobbe som bransje for å diskutere hva kan vi gjøre for å sikre kildevernet mot inntrengning fra akkurat de myndighetene som dem som gir oss råd i andre sammenhenger på sikkerhet. Guardian har hatt en sak denne uka her på at deres e-post har vært lest. Telefonsamtaler har vært overvåket av britiske sikkerhetsmyndigheter. WikiLeaks sine telefonsamtaler har vært overvåket av amerikanske CIA. E-posten til journalister blir i hvert fall kartlagt. Og vi sitter i norske mediehus og bruker kjappe, enkle løsninger enten fordi de er tilgjengelige. Det er lettere å bruke Dropbox enn min dagtidsjobb er i NRK. Det er lettere for oss å bruke filoverføring i Dropbox enn å bruke de fellessystemene i NRK. Fordi at det er teknologisk så vanskelig. Det er sikkerhetsmessig så mye dummere. Så vi trenger å jobbe, altså vi som bransje trenger å jobbe om hva er kildevernet i praksis i dag? Hvilke myndigheter må vi jobbe mot? Og gitt at våre sikkerhetsmyndigheter samarbeider med sikkerhetsmyndigheter i andre land, hvordan stiller vi oss generelt sett til hvilke tjenester det greit å bruke? Og da bringer du meg over til det jeg har tatt med Håkon. Vi skal gå til salen, for det veldig mange som vil ha spørsmål og kommentarer, men før vi gjør det, ut fra den, behøver vi ikke å snakke i denne forsamlingen om den verden vi lever i med terrortrusler og alt slikt, skjønner du at motkreftene kan bli, at motkreftene på en måte føler seg at de står på det riktige og at det blir vanskelig å kjempe mot her? Og i den da, motkreftene tenker du da PST og myndighetene? Ja. Ja, men også disse motkreftene har jo et lovverk de må følge de også, som du kan mer om enn meg. Og det er jo innenfor de lovverket de da må bevege seg, ikke overvåke oss. Men lovverk kan jo endres i gal retning. Ja, det kan det, og det må vi følge med på. Det er vi jo midt oppi nå, er vi jo en debatt om det. Og det er vel en høring som avsluttes om ikke så for lenge. Så får vi jo se hvordan det går. Jeg tror vel kanskje at den saken vi har hatt nå i vinter, vi har dreid den debatten litt, for det her holdt jo på å skli gjennom uten et pip. Så får vi se. Hva sier du til det, Jon? Det er jo ikke dessverre så veldig mange tegn i tiden på at den utviklingen går tilbake. Det er jo, hittil så har det bare vært stadige utvidelser.
Så ja, når du har statsministeren I et av de liksom, ja, toneangivende vestlige demokratiene I Europa, Cameron, som riktig nok virker rimelig amøbe på teknologi selv også, men det det jo flere av oss som Men når han stiller liksom dette spørsmålet som han gjorde her for noen uker siden, det riktig at det skal være mulig for folk å kommunisere uten at vi skal kunne lese det? Ja, nettopp. Og så svarer han selvfølgelig ikke. Ikke sant? Da du I demokratisk bakvendt land. Og det kan han si uten at det egentlig skaper noe stor furore. Det noen overskifter I avisene, og så det noen sånne folk som litt opptatt av det som oss, som sukker og stønner litt, men vanlige folk tenker jo etter hvert litt sånn, nei, det kan jo ikke være sånn. Det må ikke gå an å være fortrolig I kommunikasjonen sin, men det litt der vi så jeg tror faktisk, selv om jeg kommer til å fortsette å prøve å holde skansene der sammen med andre, for det må vi gjøre uansett, så dette her uansett, dette her kommer vi aldri bort fra. Det blir aldri perfekt, det finnes jo andre aktører også. Ikke sant? Ja. Altså, jeg bare si veldig kort. Jeg kom fra, rett fra USA I et kurs I Pittsburgh, hvor vi har diskutert mye om Internet of Things. Internet of Things. At alt vi eier og har kommer til å være knyttet til internet. Skoa din og tannbørsten din og pulten din og desken din og alle klarene din og alt. Og jeg må bare si at I USA så blir det sett på som en ubetinget fordel fra den... ferskeste student til den mest utdannede professor og overvåkningsaspekt I det nesten borte så jeg helt enig jeg tror ikke dette noe sånn vi får mindre problemstilling rundt dette dette kommer til å vi helt I startgruppa det så mange I salen som vil ha ordet at jeg synes virkelig det flott vi begynner med deg, vær så god, presentere deg og, Øyvind Byskilde jobber I NRK hovedsakelig som nettjournalist Runa Sand sa at vi må ha de verktøyene vi legger til rette for at folk skal kunne ta kontakt med oss på en sikker måte men som journalist så føler jeg utfordringen litt at jeg kan ha så mye PGP jeg vil og Henrik her kan lage SecureDrop til beta så mye vi vil hvis ikke dem som har noe informasjon og som tar risken vet om hvor farlig det og vet hvordan de kan sikre seg Så spørsmålet mitt litt hvordan får vi godt informert kildene om at du tar en risiko, sånn sikrer du det? Og hvordan klarer vi å gjøre det sånn at også dem som ikke nødvendigvis teknisk interessert klarer å få det til? Du spør Runa. Ja. Hadde du en kommentar først, eller? Nei, jeg har en løsning som angår noen av dem som sitter der. Men... Ok. Altså den problemstillingen du nevner noe som vi har diskutert I Freedom of the Press med SecureDrop I ganske lang tid. For spørsmålet jo hvordan kan du hjelpe kilden med å forstå hvilken risiko de tar før de I det hele tatt har tatt kontakt med deg? Og da det to poeng. I fjor sommer så jeg Barton Gellman holdt et foredrag I New York, der han sa at de fleste som tar kontakt med han, de fleste av kildene hans, ser ikke på seg selv som kilder. De tenker bare at nei, altså, han vet allerede så mye, så om jeg bare legger til litt til, sånn at han bare skjønner helheten, at han får hele bildet, så det greit, men jeg ingen kilde. Så det mange som ikke tenker på seg selv som kilder, selv om de teknisk sett det. Den andre det en del journalister I USA som har diskutert akkurat det her. Og da var en av forslagene var at det ikke nødvendigvis opp til deg som journalist å hjelpe kilden med å forstå hvilken risiko de tar. Men om du sørger for at du kan bruke forskjellige verktøy for kryptert kommunikasjon, om du har GPG-nøkkel, om du kan ha kryptert chat, om du kan ha en kryptert telefonsamtale, for eksempel, så har kilden der tre muligheter til å ta kontakt med deg på en sikker måte, og det bedre enn ingen muligheter. Og det bør vel en journalist være bevisst, Håkon? Beskytte I utgangspunktet? Ja, det mener jeg vi bør. Og jeg mener også at vi har noe å lære på det. Og så vil jeg jo gjerne si da at det jo ikke alle journalistiske temaer dette handler om, bare så det sagt. Det var... Altså det jeg umiddelbart tenkte at det dreier seg, og vi vel egentlig enige om opplysning, folkeopplysning.
Dels. Altså hvis man naiv, så betyr det jo at man ikke klar over at man burde være mindre naiv, og hvorfor man burde være det. Og der har jo pressen en oppgave selv. Sier ikke at de gjør en dårlig jobb, men dette er jo ting folk må jo, ikke sant, de må få det på en pedagogisk måte. De må forstå hva det betyr, og de må ha, jeg vet jeg holder foredrag om sånt, og det holder ikke å snakke bare i sånne abstrakte termer. Du må gi dem caser, eksempler på hvor kilder har blitt blåst, og hva, hvilke konsekvenser det kan få. Og de må forstå teknologien. Men jeg er helt enig med Runa, kilder vet jo ikke alltid at de er kilder, og noen av de viktigste varslerne i historien, hvis du tar de virkelig sånne store sakene, de er jo first timers, det er ingen som er, det er få profesjonelle varslere. Mm. Det er noen tilfeldige personer inne i et system som til slutt tenker at dette går ikke, jeg må fortelle noen om det. Så det er ikke sånn smarte hackere som sitter og har planlagt dette lenge. Og de vil jo gjøre feil hvis ikke de får hjelp. Ingeborg? Vi har et stort problem hvis vi som bransje gjør det sånn at det er bare de som er teknisk kompetent som henvender seg til oss. Ikke minst, det blir en veldig stor ubalanse i hva slags avsløringer vi får. Da blir det veldig mye lekka dokumenter og mye IT-journalistikk fremover. Så jeg tror altså, vi er nødt til å starte med oss selv og våre egne folk og vår egen sikkerhetsadferd. Og så vil det, som Håkon sier, i 99 av 100 tilfeller være relativt uproblematisk å ha en telefonsamtale eller motta en første e-post. Så er spørsmålet hvordan vi jobber med de folka etterpå for å få han til å si jeg skal sørge for at du er trygg. For det er det, altså, vi forplikter oss i veldig stor grad overfor de folka som tar kontakt med oss. Og det er vi som må sørge for at vi holder de løftene. Ja, for det er vel en selvsagt forpliktelse. Ja, og for de fleste kilder så skjer det her en gang. For de fleste journalister skjer det mange, mange ganger flere enn for hver kilde. Så vi kan ikke forvente at kildene går rundt og kan det her. Vi kan forvente mer av oss selv. Nettopp. Vær så god, Per Anders. Hei, Per Anders Johansen i Aftenposten. Jeg hadde et spørsmål til Runa. Altså jeg tror jo at det er en slags form for fatalisme ute og går. Altså folk tenker at etter Snowden-avsløringene så er det nesten ikke grenser for hva visse myndigheter kan gjøre, hvis de vil. Så jeg har møtt ofte en motforestilling blant kolleger at ja, har det noe å si? Altså hvis jeg nå skaffer meg en PGP-nøkkel eller gjør noe, altså vil ikke det nesten bare virke mot sin hensikt, nærmest som en slags honningkrukke? Jeg tenker jo sånn selv også av og til, altså blant alle de 10 000 av mail jeg sender, så hvis jeg skulle overvåke dem, så ville jeg gått etter krypterte og prøve å få en løsning på det. Hva sier du til den motforestillingen? For den har du sikkert hørt før. Jeg har hørt det før, og det er jo helt sant. Det er jo gjerne sånn, jeg snakket en gang med en gruppe med journalister i Tyrkia, som fortalte meg da at de følte at det var tryggere å bare være på nett ukryptert, og heller la myndighetene spionere sånn som de vil, enn å plutselig skulle begynne å kryptere, for da ville det bli sett på som om de har noe å skjule, som de har gjort noe galt. Men hvis vi går fra å ha kryptering som noe sånn som folk gjør en gang iblant for å skjule noe, til å ha kryptering som er det normale, det vanlige, så er det plutselig noe som alle gjør hele tiden, og ikke noe som folk gjør når de først har noe å skjule. Så vil jeg også si at det er jo ofte sånn at du vet ikke nødvendigvis at du har noe å skjule før du sitter i en situasjon hvor du innser at det som skjedde den gangen er kanskje noe som myndighetene har lyst til å vite om, og som du ikke har lyst til å fortelle dem. Et godt eksempel er den gangen jeg møtte Edward Snowden. Da var det først et halvt år senere at han sto frem i The Guardian, og da begynte jeg å lure på hvem som kanskje var ute etter e-posten min. Har du kontakt med han fortsatt? Nei. Han sitter i styret til Freedom of the Press, men jeg har ikke personlig kontakt med ham. Ok. Og et spørsmål på siden. Dette er Jahangir Akash fra Bangladesh. Jeg leter etter en jobb, derfor jeg flyttet til Oslo fra Tromsø nettopp. Men spørsmålet er veldig viktig for meg som journalist, fordi jeg jobbet som journalist i et annet land, annen holdning. For eksempel hvis han, redaktøren eller du, ringer til en kilde som sitter i Bangladesh, for eksempel, der jobber den paramilitære styrken som er annonsert, avansert teknologi, men den journalisten har ingenting, eller mediebransjen har ingen skillevernende system, for eksempel. Hvordan beskytter dere til den kilde som sitter der, men du jobber her fra Norge, verdens rikeste land, ikke sant? Dere vil si naive, jeg er ikke enig, men deg at nordmenn er naive. Nordmenn er veldig kloke, veldig hyggelige. Det betyr at ikke naive. Så mitt spørsmål er at
For eksempel, is har en avansert teknologi enn kanskje dere som har. Ikke sant? Også mange andre aktører som interessert i å følge etter deg som journalist eller som redaktør. For eksempel, Aftenposten skrev en serie-reportasje om spionasje. Ikke sant? Så hvordan vi unngår disse tingene som lurer på oss som journalist eller media eller start eller viktige politiske mektige folk. Så min mening at det hjelper veldig lite, men jeg optimist. Du presenterer en fantastisk presentasjon. Takk for det. Takk alle for å høre på meg. Takk skal du ha. Vil du si noe, Rina? Ja, nei, jeg vil bare si tusen takk for flott kommentar. Jeg helt enig. Det var litt som det jeg nevnte med TV2 som ba kilder i Syria om å sende e-post. Da vil jeg påstå at TV2 vet en fint linte om hvilke muligheter, hvilke tekniske muligheter myndighetene i Syria har, og eventuelt også hvilke muligheter IS har overfor norske folk som drar ned dit. Og det synes jeg det er litt... Jeg synes at norske mediehus og norske journalister har litt sånn ansvar for å prøve å lære litt mer om hvilke utfordringer de har i forbindelse med å jobbe med kilder i utlandet. Jeg synes det er et veldig godt spørsmål. Men utfordringen blir jo at... Eller konklusjonen blir jo da at vi ikke kan ha kontakt med mennesker i steder hvor det er regimer vi tror kan overvåke. Og så hvordan kommer vi rundt det? Jeg har ikke noe godt svar på det. Hvis noen har godt svar på det, så kom med det. Men er dere, du skal få fortsette, men er dere, Håkon, spesielt forsiktig hvis dere for eksempel sender en e-post til Beijing eller et annet? Ja, det vil jeg si vi prøver å være. Vi er sikkert ikke ferdbare på det, men det vil jeg si vi faktisk snakker og diskuterer en del om. Og så er det også sånn at mange av de løsningene du etterspør, du trenger ikke mer enn PC og internett for å finne mye av disse krypteringsverktøyene, selv om et regjeringsapparat knuser jo det aller meste av krypteringsverktøy som finnes. Altså. Så det er en litt sånn gordisk knute der. For vi kan ikke miste kontakt med resten av verden av frykt for overvåkning heller. Du må legge til en ting til da. Altså at vi har tross alt veldig mye bedre mulighet til å kommunisere med kilder over hele verden og alle slags organisasjoner enn noen gang før, takket være teknologi, takket være telekommunikasjon. Så vi skal først og fremst si at dette har gjort veldig mye bra for journalistikken og for hvordan vi klarer å for eksempel dekke fra Ottadalen at noen har dratt derfra til Syria. Altså det hadde ikke vært så enkelt før. Vi har jo ikke mistet noe av det gamle registret til journalistikken. Vi har bare fått et helt nytt, og så har det noen utfordringer ved seg. Jeg tenker det litt viktig at vi snakker om også. Det er ingenting som ikke virker med å få dokumenter i hånda eller i en konvolutt. Det er ingenting som ikke virker med å møte noen på et trygt sted. Vi har fortsatt de gamle journalistiske, litt mer mytiske kildeverntriksene oppe i hjermet. Det som rett og slett har skjedd er at vi har fått et større register å spille på. Det er i 99% av tilfellene positivt for journalistikken. Og så har vi den her delen at vi er nødt til å tenke oss litt mer om, og vi er nødt til å lære oss mer om hvilken risiko vi skal unngå. Så jeg vil bare si at det er ikke sånn at norske journalister skal slutte å snakke med kilder i Syria. Men det er heller det at du bør kanskje tenke litt om hvordan du kommuniserer med dem, og hva du spør om, rett og slett. Vær så god. Ja, Lars Kristiansen, redaktør for en del faktastoff i NRK. Og jeg har dårlig samvittighet, ja. Og vi har prøvd og brukt mange krypteringsverktøy opp gjennom årene, men jeg må innrømme at det meste av det kommer fra det jeg har oppfattet som litt sånn halvkonspiratoriske journalister rundt omkring. Hos meg, som det heldigvis er ganske mange av. Det har nok berget oss i noen situasjoner. Men det er en refleksjon i forhold til det spørsmålet som du lot henge litt, nemlig hva er egentlig kildevernet? Fordi slik det defineres, så er det jo først og fremst et slags vern om journalisten,
med redaktøren, altså en slags vern mot å måtte oppgi kilde. Litt utenfor de andre konstitusjonelle apparatene vi har. Og der sier Jon at langt på vei er jo den kampen over. Ikke sant? Så jeg tenker spørsmålet er, det er et spørsmål for meg om ikke vi burde diskutere litt om vi burde vri den definisjonen til å være et mer aktivt vern av kilden. I en slags erkjennelse at vi har kommet over en situasjon hvor vi ikke fullt så ofte leverer dokumenter i handen til hverandre. Om ikke det er noe grunnleggende som ligger i bånd her. Og så tenker jeg også at noe av det vi kan gjøre i forhold til å utdanne publikum og kilder, da, det er jo å være litt mer aktive selv i forhold til å... Håkon sier at vi må jo forutsette at de myndighetene vi noen ganger har grunn til å være redd for beveger seg innenfor lovverket. Det er jo samtidig de delene av myndighetene som vi har svakest demokratisk kontroll med. Men det er det i hvert fall. Og det kan være grunn til å legge noe større redaksjonelle ressurser da, inn i å forsøke å overvåke overvåkerne. Ja, for Lars, altså, jeg bare la han beholde mikrofonen. Det er vel slik at det vi diskuterer her i dag er vel at de som tenker på å ta kontakt med NRK skal føle seg trygg i det øyeblikket de gjør det. Ja, Jo nevnte jo her at man kan være redd for kildetørke hvis det ikke skjer. Jeg kjenner ingen som kunne levd godt med at en journalister som hadde levd godt med at en kilde hadde blitt blåst. En kilde som trengte anonymitet. De fleste av oss tenker på det som helt katastrofalt, rent personlig og faglig. Ikke sant? Så det har ikke bare konsekvenser for bransjen, det er en æreskodeks i dette som vi er nødt til å opprettholde, tenker jeg. Ingeborg? Jeg tenker at den diskusjonen om et mer aktivt forhold til kildevernet for oss som medieorganisasjoner er helt vesentlig. Fordi etter hvert som også sånn diskusjonen om hva er en journalist, hva er redaksjonelle media, blir mer og mer komplisert, så er det også en av de tingene vi fra de organiserte mediene sin side og fra de redaktørstyrte mediene sin side kan si er noe som gir oss en spesiell posisjon i samfunnet også. Det er noe av det. Altså, vi driver å diskutere hvorfor har vi en eksistensberettigelse som bransje, som er noe mer enn en del andre. Og det å ha et litt mer aktivt forhold til vi skal ha fram den informasjonen noen synes er ubehagelig å få fram, og vi skal sørge for at det er ordentlig for de folkene som sitter på den og kommer fram med det. Den tror jeg er 100% vesentlig. Jeg vil gjerne være med å ha sånne diskusjoner i bransjen. Da er det Håkon, og så er det Jon. Jeg er helt enig i det, for jeg tenker det er mulig Jon har rett i at den juridiske kampen for kildevern er over. Jeg tror kanskje det også kan diskuteres egentlig, men det er ikke det som, over, bare at dere blir ikke pålagt å oppgi kildene deres i domstolen ja. Lenger akkurat nå. Det som i hvert fall ikke er over er at kampen eller jakten på våre hemmelige kilder er i hvert fall ikke over. Det pågår jo hver dag hele tiden. Og den er vel intensivert? Ikke? Den vil jeg hevde er intensivert gjennom overvåkning type dette da. Så jeg synes det har også vært en veldig spennende diskusjon om vi kunne aktivisere kildevern. Altså, hva er egentlig dette med å beskytte kildene? Handler det mest om oss og prosessen etter at du har sendt inn, eller handler det faktisk om prosessen før en kilde sender inn? Utrolig spennende diskusjon, men jeg må si veldig krevende. For vi skal jo ha dialog med folk også. Og jeg er litt her, vi jo kjenner jo på den der teknologiske sperra. Hvis du hever den, så stopper det opp. Og den balansegangen er ganske krevende, altså. Skal vi la Jon få smette inn? Ja, jeg har ikke egentlig snakket så mye juss, men jeg vil bare gi dere et eksempel fra rettstilstanden som er i Norge nå i dag, etter de siste endringene i 2013, som illustrerer at trusselen mot de potensielle kildene og varslerne oppstår nå lenge før de kanskje en gang har tenkt på å varsle dere. Jeg skal prøve å formulere det kort, men hjemmelen som PST har nå til å drive overvåkning i forebyggende øyemed, den går blant annet ut på, hvis vi tenker på en kilde som sitter på ting som myndigheten oppfatter som hemmeligstemplet av hensyn til rikets sikkerhet, men som i realiteten avslører at de driver med statskriminalitet, tortur for eksempel i avhør. Det har jo skjedd. Så har du en intern kilde hos den myndigheten i Norge, da, for å si det sånn, som sitter der inne og så sier han internt, dette her kan vi jo ikke drive med, dette er jo ulovlig. Tar det tjenestevei, er flink gutt eller jente og gjør det ordentlig, får ikke gehør, får beskjed, hold kjeft, dette er godt innenfor lovverket, gjør jobben din. Da har den personen allerede flagget overfor de andre rundt seg der,
at dette en usikker person nå. Han pissed. Han fikk ikke, han ble ikke hørt. Han synes vi gjør noe gærent. Hjemmelen de har i dag til å begynne hemmelig overvåkning av en person når det gjelder avsløring av ting som myndighetene mener må være hemmelig av hensyn til rikets sikkerhet, det at de har grunn til å undersøke om noen forbereder og sette noen i besittelse av informasjon som bør holdes hemmelig av rikets, hensyn til rikets sikkerhet. Så det betyr at de kan begynne med en gang han har begynt å flagge at han synes dette galt, kan de begynne å følge med på alt han driver med på nett og telefon. Og så poenget, de arresterer han jo ikke før han gjør noe, men da, det holder lenge at han surfer på noen nettsider som kona kanskje ikke vil at han skal vite om, og de trenger ikke gjøre noe formelt, de skal bare få noen til å viske han og gjøre, vi vet hvor du har vært på nettet, det hadde vel ikke vært så kult om kona de visste det, ligg litt lavt du. Og da har du kjølt ned den potensielle varsleren bare på den måten. Det var et litt banalt eksempel, men dette foregår jo. Dette foregår jo i andre land den dag i dag. Altså at man bruker informasjonen på den måten, og da du ikke engang kommet i en varslersituasjon. Du kanskje på vei, men du stoppes lenge før. Den det vanskelig for dere å gjøre noe med. Da må vi jobbe med den lovgivningen som tillater det. Altså, det jo helt vesentlig at vi, som vi sa i sted, som Runa har påpekt, sørger for å ha sikre krypterte løsninger for den kommunikasjonen som krever det. Men jeg tror vi som bransje maler oss inn i et hjørne hvis vi lar diskusjonen om hva kildevern handler om. Vi har krypterte løsninger, eller tilsvarende. Altså, det et spørsmål om hvordan vi håndterer den journalistiske prosessen. Fordi de fleste transaksjoner med folk vil være fordi noen dytter bort i deg på en kafé, eller altså, på de måtene det har skjedd på før. Mm. Det vi derimot må sørge for, at vi kompetent nok til at vi ikke uforvarende blæser den kilden som da har tatt kontakt med oss også. For i det øyeblikket du går med på å møte noen på et sted, og putte smarttelefonen din i lomma, og vedkommende har sin smarttelefon i lomma si, så vil noen kunne finne ut at dere to har vært på samme sted til samme tid. Og da har vi dritt i oss ut, for da skal vi være bedre rådgivere. Vær så god. Nei, det var Kjersti, unnskyld. Jeg satt med mikrofonen i hvert fall. Ja, beklager. Det Kjersti Løken Stavrum, Norsk Presseforbund. Jeg synes at Lars hadde en veldig god kommentar om hvordan definisjonen må endres, fordi ideen med kildevern er jo å beskytte kilden. Ikke sant? Så, men den juridiske tilnærmingen er utilstrekkelig. Men spørsmålet mitt egentlig inspirert av Runa, som jo påpeker dette at i det øyeblikket du ber om tips, så har du aktivert et ansvar. Og så videre da når Jon påpeker dette at pressefriheten er truet av faren for informasjonstørke. Og så da går spørsmålet til Ingeborg og Håkon egentlig, fordi det jeg da sitter og lurer på er jo, det er ikke akkurat i går vi ble klar over disse tingene, altså, da mener jeg overvåkingen og den massive overvåkningen og faren for digitalt å blåse kilder. Og så sitter dere med tipsportaler som er åpenbart litt svake. Jeg har full forståelse for at dette tungt å jobbe med, men likevel så lurer jeg da på, har dere noen gang fått vondt i magen at dere har fått informasjon via disse tipsportalene som gjør at dere lurer på om dere har tilstrekkelig ivaretagelse av kildevernet? Eller er det sånn at de faktisk ikke bruker, så at vi allerede egentlig lever i en informasjonstørke? Nå kan jeg ta med den andre hatten min, for nå sitter jeg her som NONA-leder, og da jobber jeg jo ikke med noen journalistisk ansvar, men jeg kan ta med den andre hatten og si at jeg jobber til daglig som redaksjonsleder, også for NRK Beta, som da har laget den sikreste løsningen av de fire. Jeg mer bekymret over at det bare finnes fire i norsk, i den norske sammenhengen, og en av dem eid av staten. Det synes jeg også vi skal diskutere. De kildene finnes. Jeg tror det tok 2 uker fra vi gikk ut offentlig med at her kan du sende kryptert informasjon til NRK til at vi fikk det første tipset med i form av et dokument som viste seg å være en god og holdbar sak. Henrik, kan du fylle? Lenge i forkant av at vi gikk ut med Så de kildene finnes. Jeg er faktisk ikke mest bekymret for de mest teknologisk avanserte kildene. Jeg er mye mer bekymret for hvordan vi tilrettelegger for alle de andre. Og hvordan vi tilrettelegger for at vi kan ta et ansvar overfor dem. For at vi får sjanse til å øve oss på kildevern som bransje, og lære av hverandre, mens hver kildes sak er unik for dem. Og det, sånn, den teknologigreia, den løser vi. Og der kan vi implementere standarder og si at sånn bør det være å være bransjepoliti. Men alt det andre er mye mer dagligdags journalistisk prosess. Jeg har et spørsmål til Aftenposten og NRK Beta. I
USA, når jeg snakker med en del journalister der, så får jeg ofte en kommentar om at å sette opp SecureDrop, selv om programvaren er gratis, så må du må jo kjøpe en ny PC, og du må kjøpe to nye servere, og du må trene journalister som skal jobbe med det her, og det tar tid, og det er vanskelig, og så videre, og så videre, og så videre. Hva slags diskusjon hadde Aftenposten og NRK Beta i forkant av å sette opp disse løsningene? Var det en utfordring at det kom til å ta tid og koste penger, eller var det noe som... NRK Beta, for vi er en liten sånn rogue i redaksjonen rundt omkring i et hjørne i NRK som sitter og får lov til å finne på det vi gjør. Så det som skjedde hos oss var at Henrik sa det burde vi ha, og så gjorde vi det. Ok, det var flott. Du må ha mikrofon for å streame, så det var sjeldent. Men det er mye mer systematisk i de store organisasjonene, så er det mye mer interessant. Det var ikke så raske avgjørelser da jeg jobbet i NRK. Som Ingeborg sier, så er vi såpass heldige at vi har anledning til å sitte og leke med den type ting iblant. Så i vårt tilfelle så var det gjort på en dag eller to fra vi kom på ideen til det var ute i været. Så okay. Men så skal det påpekes at han som sitter her med mikrofonen sannsynligvis er en av de tre beste journalistene i Norge på det her feltet. Så det. Ja. Ingen kommentar på det. Ta det i lønnsoppgjøret, vær så god. Skal jeg begynne med om jeg har vondt i maven eller ikke først? Mm. Vi får jo tips. Jeg sitter ikke så tett på at jeg vet hvor mye tips vi får, men det er klart vi får tips. Jeg tror jeg er litt sånn der, jeg er ikke bekymret for de som er teknologisk kompetente og sender oss tips, fordi de krypterer selv. Jeg er mer bekymret for de som uforvarende sitter på sensitiv informasjon og sender til oss i visshet om at vi har 100% kildevern og holder kjeft og går i fengsel hvis det er så om å gjøre. Og som jeg begynte med, der har nok vi åpenbart ikke vært gode nok. Jeg må si noe om at jeg hadde ikke tenkt på det du sa, altså at du egentlig ble avskjørt med en gang. Det må jeg innrømme at det hadde jeg ikke tenkt på. Det jeg kan love at det ikke handler om penger eller ressurser, for dette er jo ikke dyrt. Det er ikke dyrt å kjøpe inn en server og lage en teknologisk løsning, og hvis du skulle bruke deres løsning da, så er det til og med gratis, skjønner jeg. Det tar bare tid og lære å ta den i bruk. Så det handler ikke om det. For oss så tror jeg det handler om bevisstgjøring, og så handler det om at det skal være strømløst med de teknologiske løsningene vi har. Og det må jeg innrømme at det ikke er god nok at jeg kan svare på, men det er det det jobbes med i vår relasjon nå. Men Håkon, har du... Dette er jo åpenbart noe som kommer til å fortsette og kanskje bli verre. Kan du si noe at dere i Aftenposten for eksempel har sett klare eksempler på at kilder har fått trøbbel på grunn av den overvåkningen som nå finner sted? Ikke meg bekjent. Nei? Ingen overvåkning da? Ja, mobil eller hva det er. Du må bare bruke mikrofonen, Per Anders. Jeg tror at vi nå kanskje fokuserer litt for mye på de amatørkildene, fordi at de viktigste kildene, i hvert fall etter min erfaring, er jo folk som faktisk lærer meg opp, trener meg opp, fordi at de jobber i systemene på innsiden og vet nøyaktig hvordan de jages ned. Det jeg er mer bekymret for er jo hvordan vi forvalter dataene etterpå. For der føler jeg en viss form for avmakt. Jeg jobber jo i en stor og veldig proff organisasjon, men jeg har en egen IT-avdeling som hvor jeg bare er en på samlebåndet, så når jeg kommer og spør om er jeg hakket eller ikke nå, så tar de bare og fikser PC-en og der, nå funker den igjen, mens jeg er mer opptatt av å finne ut om hva skjedde, kan vi gjøre noe med det, så hva som foregår i etterkant er jeg mer opptatt av, og jeg føler meg bekymret for det. De proffeste kildene, de har i hvert fall lært meg opp, og de vet jo at de sender ikke tips på den måten her, og det ville vært dumt. Da sender du et tips inn i NRK eller Aftenposten i et stort hull. De har på forhånd plukket deg ut, de har faktisk spionert på deg, og funnet ut at du er en journalist de stoler på, og så tar de kontakt. Gjerne med en lånende mobil, og så møtes vi et sted. Og da får du beskjed om å la mobilen være igjen. Nettopp. Varsågod. Ja, Preben Gustafsen, jeg jobber som rådgiver innenfor informasjonssikring. Jeg har et spørsmål egentlig til pressen. I noen bransjer så har man utviklet normer for informasjonssikring, kanskje mest til nytte for de litt mindre ressurssterke virksomhetene. Vi har vært litt inne på det også, og Runa nevnte dette med veiledningen fra EFF. I hvilken grad er norsk presse på en måte moden eller klar for å ønske å jobbe med sånt i Norge, og
Kan det også brukes for eksempel mot advokatstanden og kanskje også revisjonsstanden? Hvis jeg skal svare sånn generelt sett, så vil jeg si at det at vi har det møtet her hadde ikke skjedd for et år siden. Denne diskusjonen hadde ikke skjedd for et år siden. Jeg tror norsk presse begynner å se at vi trenger en felles standard for det her, som vi gjør på ganske mye av det andre som har skjedd på det digitale området på faget vårt. Vi har en del andre diskusjoner gående, så hvorfor ikke bruke det her møtet her som et utgangspunkt for å si det her trenger vi en bransjestandard og en bransjeforståelse for, og andre kan få lære av det vi kan, med åpenhet, sånn stort sett, bortsett fra akkurat når det gjelder det her. Det var vel en utfordring til deg også, Jon? Ja, det ikke det jeg innledet med omtrent da. Altså, at det klart, det er en diskusjon som savnes mange steder. Da begynte jeg advokatbransjen også. Norge ikke akkurat I forkant der, da. Litt naive, men på internasjonal basis I advokatforeninger der, så dette på agendaen I internasjonale konferanser nå. Alt for sent selvfølgelig, men det på agendaen. Håkon? Ja, advokatbransjen jo en av de som har vært under overvåkning av de simsikkerstjerne vi har skrevet om ja. De siste sannsynligvis. De burde jo ha våknet. Altså, jeg kan ikke nok om det de må innrømme. Jeg tenker at det kan være bra med en bransjestandard og ha noen sånn type hyllevare løsninger. Og så tror jeg behovet I Aftenposten og NRK helt annerledes enn behovet I Lindesnes avis, så det kan ikke være liksom en standard for hele spektret, men noe tror jeg helt sikkert kunne vært en god idé. Men jeg tror det andre miljøer I redaksjonen som kan diskutere det enn nyhetsredaktører og ansvarredaktører, for vi har ikke peiling. På det siste der så kan jeg jo kanskje være med og bidra med noen av som at vi kan være det kan være vi kan lære dere opp da vet du. Men vi kan I hvert fall bidra med å sette de kreftene I norsk mediebransje som kan det her sammen til å tenke sammen det gjør vi på en del andre områder det tror jeg vi klare for og det å lage ganske enkle råd også til Lindesnes avis når du sitter med en litt trøblete sak som forteller deg for eksempel at du bør ha et veldig sikkert passord på denne maskinen din. Sånne ting som det tenker jeg at ganske enkelt for oss som bransje å komme frem til. Og så tror jeg jo det da, at vi ferdig med å se at det å være en journalist som kompetent på det feltet her ferdig med å bli et konkurransefortrinn. Apropos det Per Anders sier, din gamle kjenning Edward Snowden vel kanskje det beste eksempelet på det, for vi har vel aldri hørt om noen som har vært så paranoid I å velge ut hvilke journalister han hadde lyst til å fortelle den visste til. Og det tror jeg jo det at Aftenposten gjør gravesaker på teknologi og overvåking, og at alle vi andre begynner å si at søren her det et helt fagfelt vi ikke diskuterer og ikke kan. Det det beste som kan skje, så gjør litt mer av det, ja. Altså, jeg bare tenker vi kan ha bransjestandarder og vi kan ha teknologiske løsninger, men jeg tror jeg ville begynt med måten vi behandler mobiler og PC på. Det hjelper bare ikke jo, det hjelper å ha gode løsninger for kildepeie inn og tips inn, men hvis du glemmer mobilen din som din vandrende datamaskin på T-banen eller en eller annen rapperen på Oslo S, så det omtrent like langt, altså. Så det her ekstremt krevende problematikk. Forstår jeg da dit hen at forsamlingen, jeg synes det kjempebra at så mange har bidratt, at det ingen flere som nå føler behov for å spørre om noe? Det det ikke. Da har jeg lyst til at vi skal ta en avslutningsrunde på følgende, Runa, hvis du vil begynne. Hva vil være, altså, kanskje vanskelig spørsmål, men jeg forsøker noe. La oss si vi møtes om ett år. Her, hvor står vi enda? Jeg vet at NRK har sagt at alle bærbare PC-er som utleveres fra starten av 2015 kommer med kryptert harddisk, og at det nå jobbes fortløpende med å kryptere flere PC-er og bærbare maskiner innad I NRK. Så jeg håper at om et år så det faktisk gjort, at det flere I NRK som har mulighet for å sende krypterte tekstmeldinger og ringe kryptert, og som kanskje også kan sende kryptert e-post, og at dette også noe som flere mediehus gjør. Sett mer juridisk lovgivningsmessig sammenheng, det David Cameron som smiler bredere som om et år? Nei, altså, han har for så vidt grunn til å smile allerede. De har fått til mye, hvis man skal se det med hans perspektiv. Men det siste der, det
som har spilt ut og forby krypterte løsninger, det jo, ikke sant, det jo realistisk sett helt håpløst i seg selv. Så det ikke akkurat det jeg mest redd for. Jeg mer redd for den holdningen det gir uttrykk for. Og her hjemme da? Hvordan tror du det vil utvikle seg her? Jeg tror ikke noe særlig på, hvis du snakker om et år, at det kommer noen stor utvidelse i selve overvåkningsfullmaktene. Jeg tror den siste der med sånn IMSI-catcher og så videre, den tror jeg blir sendt tilbake for mer bearbeidelse, for den så dårlig forklart og begrunnet også. Men så kommer den helt sikkert tilbake. Men at vi får noen utvidelser i straffelovgivningen på sånne Syria-farer og sånn, det får vi nok. Det utvider jo overvåkningsfullmaktene med en gang. Det en ny type kriminalitet du kan overvåke. Forståelsen for de utfordringene vi står overfor vil være mye større om ett år enn det I dag? Ja, det tror jeg. Hvis jeg skal liksom si hva håper jeg I tilfelle om et år, så tenker jeg at hvis jeg som journalist I Lindesnes avis googler hvordan beskytter jeg kildene mine, så får du opp en guide laget av liksom, autoriserte norske presseorganisasjoner på her fem ting du bør tenke på som journalist. At hvis du ringer Norsk Presseforbund, så får du støtte til hvordan gjør jeg det her, på samme måte som du får det på andre redaktøravgjørelser, altså når du står midt oppi den for første gang. Og at vi har flere journalister som kompetent på å stille både næringslivet og det offentlige Norge til veggs rundt det problematiske ved det samfunnet vi ferdig med å starte, som berører alle oss som jobber for åpenhet. Og Håkon, kildene kan føle seg sikrere om ett år, og Per Anders kan være tryggere når det gjelder alt det han har lagret I Mac'en eller PC'en etter at han har gjort jobben. Da han ikke glemmer PC'en på bussen. Nei, altså jeg tror vi får flere og bedre redskaper I verktøykassa. Og så samtidig det jo det her litt våpenkappløp, altså. Vi kan komme her neste år, og Aftenposten har laget en mye sikrere løsning, og så kommer Una og sier, nei, det faktisk ikke sikkert, for nå har vi funnet noe helt nytt som gjør at dette kan knekke det også. Så det jo litt sånn, litt sånn kald krig over akkurat det. Men at bevissthet rundt øke, det jeg ganske sikker på, og så kommer vi til å havne I mange flere utfordringer på det også. Og når en ny journalist kommer inn på kontoret ditt og sier I dag min første arbeidsdag I Aftenposten, hvor sentralt dette I orienteringen til henne eller han? Ja, godt spurt. La oss sende jeg rett til Per Anders og få lynkurs. Nei, altså jeg tror vi bare må innse at kryptering blir en del av hverdagen, og så jeg veldig opptatt av at det ikke kan bli bare en del av hverdagen for dette tungvint greier du kommer til å bruke hele livet ditt på krypteringer hvis du skal drive bare med det så vi må prøve å finne en balansegang her som verdt å leve med og den tror jeg ikke helt lett å finne Nei. Da virker det Kjersti som om vi kommet til veis ende så hvis du nå kan ta en rask oppsummering av hva vi blitt enige om her I dag og hvor veien går videre men Vær så god. Ja, jeg skal ikke lage noen oppsummering av dette, men jeg skal takke et veldig interessant panel. Veldig viktig innledning fra Runa, som påpeker helt grunnleggende problemstillinger, og dere som har diskutert det som Håkon helt riktig oppsummerer, at det ekstremt vanskelig, problematisk. Det en av mange diskusjoner vi har I pressen som til å få vondt I hodet av. I møte med en virkelighet hvor alle ligner på mediebransjen, hvor alle kan publisere, hvor alle kan si at de journalister og publicister, så kan man jo enten velge å gi opp en bransje og tenke at hva gjør vi som ikke alle andre kan gjøre? Og da tenker jeg at dette ett av to veldig viktige områder som vi må være best på. Det å beskytte kildene, sikre at informasjon kommer fram, og det andre å gjøre gode redaksjonelle vurderinger. Hvis man ikke har tenkt å lese hele Glenn Greenwalds bok om Snowden, men bare de første sidene, så forklarer den veldig godt hvorfor du må gidde å laste ned et krypteringsverktøy for å få verdens største skup. For Snowden vil ikke kommunisere med Glenn. Han har pekt på Glenn, som den journalisten har stolt på. Ber han over lang tid om å laste ned dette programmet, og det orker ikke Glenn Greenwald. Og så gjør han det etter slutt, og så ramler hele dette liksom, øyeåpnende materialet inn. Der er det vi som er best, og det og grunnen til at Snowden ikke gjør som WikiLeaks jo fordi han ønsker seg journalistisk kompetanse som skal gjennomgå materialet.
Han vil ikke ha noen blogger, han vil ikke ha noen Wikileaks, han vil ikke bare velte det ut. Han, han ønsker en profesjon inn i dette, og det er derfor vi må diskutere kildevern, som er årsaken til at vi gjør det i dag, er nettopp at vi har pekt på det sammen med redaktørforeningen, som en av de viktigste tingene vi skal se på i år, og stresse litt. Vi er nødt til å kartlegge litt mer hvor står det egentlig, hvordan står det til? Der NRK Aftenposten har sannsynligvis veldig mye på stell, sammenlignet med andre redaksjoner som ikke skal nevnes, men det hadde vært morsomt å funne ut hvor bevisst er man på det. Også i Lindesnes er det viktig informasjon som skal fram, tenker jeg. Så jeg håper at alle er litt stressa når de går ut herfra, og at vi får redaktører som blir enda mer stressa over hva de ikke kan og hva de ikke forstår, og at de erkjenner at det er ikke et stress som skal under teppet, men at det bør gjøres noe med. Men i første omgang, tusen takk for at dere skapte litt hodeverk. Takk skal du ha.